Vær så god. Det virker veldig sånn pent og forsiktig og søtt og sånn, men sukkerlønn ikke søt. Jeg tror den holder en tur til den kaka, så er det en ny kake. Altså, denne boken er egentlig litt annerledes enn de andre, for første gang nå så beveger jeg meg litt opp i sånn politiske sfærer, fordi Kripos-sjefen blir jo drept på grunn av det som skjer her på Pascal, hvor Kari-Helene Biler kommer inn og plutselig husker hva som skjedde for 16 år siden. Vær så god, se opp. Og det skaper en voldsom fare for henne. På grunn av det hun husker, så blir det også drept noen uskyldige kvinner. Ja. Jeg skal ordne håret ditt litt mer, så du ser litt mer sånn etterpå. Ja. Strålende! Dette med den kaken som faller i gulvet, og det melisstøvet som da fyker, det kom jeg faktisk på her. For jeg har en liten skriveleilighet rett rundt hjørnet her, og så her sitter jeg og tar meg en kaffe av og til, og da kom jeg faktisk på hele historien.